Yeah, my name is Tore Nesset, competing in the Europe region, Masters 45-49, workout 14.3. And we have a 20 kilo bar, 1.25 and 20 kilo plates. And the same on the other side. We have 10 kilo, 10 kilo, 2.5 and another 10 kilo. And the same on this side, 2.5, 10 kilos, 10 kilos and 10 kilos. And the box, 60 centimeters. Klar? I markløp først. Minste gang her, vet du. 5, 4, 3, 2, 1, og kjør. 1, 2, avslutt med hofta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bare slå helt da. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nå bytter skyver kjapt. Kom her. Gå med 10 og 2,5. Av med kvartjennet. Av med kvartjennet. Gå med 10 og 2,5. Og bare bytter resten på. Kom her. 15 reps her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Veldig fint. Puster, og så kjører vi siste 7 på meg. 9, 10, 11, 12, avslutter frem med dette, 13, 14, 15. Bortkjøp lett og fint, samme tempo som vi starter med. 1, 2, 3, bare puste rolig. 4, 5, 6, 7, fint tempo, hold deg. 8, 9, 10, hold tempo, 11, 12, veldig bra. 13, 14 og 15. Veldig bra. Av med 2,5, på med 10 og en bitte lille. Og en bitte lille. Sammen på andre siden. Veldig bra at du ligger foran det du kjørte forrige gang. Bitte lille. Og så deler vi det opp som jeg. Men nå. 4 eller 5 reps. 1, 2,
3, 4 og 5. Avslutter frem med hofta. Veldig bra, fint tempo. Men nå gir opp litt, fyr opp litt. Med 6. Bra. Med 7. 8. 9. Med 10. Bra. Opp og frem igjen. Med masse luft på toppen. Du har 10. Du er langt foran det du hadde sist. Det har akkurat passet 4 minutter. Med nå. Med nå. Kjører vi. 11. 12. 13. 14. 15. Bra. Med pusten nå. Siste 5. Kjører vi nå. Kom igjen. Jævlig bra, Tore. Kom igjen. Kom igjen da. Slutt. 16. Kom igjen, du har det her. Bare 4 til. 17. Kjører. 18. Fram hofta. 19. Og 20. Yes. Det har gått 5 femter. Bevegelse, bare kjør. 1. 2. 3. Fint tempo, bare hold her. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Veldig bra. 10. 11. 12. 13. 14. Siste. 15. Veldig bra. Med nå. Av med 2,5. På med 10. På med 10 og 2,5. Du har 1,30 på det, Tore. Det er veldig bra. 1,30 der. Men nå. Ta noen sekunder. Husk på beina. Gjør oss klare. Siste skulder nå. Men nå, gjør det ordentlig. Dra det skikkelig. Kom igjen. Bra. 2, nydelig. Kom igjen. Har en til. Trykk opp. 3, sterkt. Du har 45 sekunder igjen. Veldig bra, Tore. Og igjen, kjør igjen. 40 sekunder. Kjør en til. Hold deg bevegelsen nå. 2 raske. Med. Kjør. Med. 4. Med. Og rett opp. 5. Bra. Du har 20 sekunder igjen. Du begynner en serie på 10 sekunder. Altså om 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og kjør igjen. Kom igjen nå. Kom igjen. Kom igjen. Vekk. Du har en til. 5. Opp. Fram hofta. Yes. Ja. Yes. Bra.